Hei! Oss i Eidefoss, oss ønsker å bli bedre og lurer på om du har muligheten til å hjelpe oss med det. Ved å svare på 5 kjappe spørsmål, så er du med i trekningen der du kan vinne en hel måned med gratis strøm. Legg inn navn og telefonnummer etter du har svaret på spørsmålene, og lykke til! Tusen hjertelig takk for hjelpen. Oss i Eidefoss ønsker deg og dine en elektrisk god påske.